Bruce. Hei, jeg er Emma. Bli med meg på et eventyr i den nordiske skogen, hvor vi skal møte noen fantastiske dyr. Først ut er den mystiske ulven. Ulven liker å holde sammen i flokk, akkurat som en familie. De kommuniserer med hverandre ved å ule. Da sier de hei. Så kommer elgen, skogens konge. Med sine enorme gevir kan elgen se veldig imponerende ut. Men egentlig er det ganske sjenerte dyr som elsker å spise blader og smågrener. Se der! Der er gaupa. Med sine store poter og skarpe klør er gaupa en ekspertjeger. Men ikke bekymre deg, den er altfor sky til å møte på oss mennesker. Kan du høre den? Det er havørn, den største fuglen i Norge. Med sine brede vinger kan havørn sveve i luften i mange timer mens den speider etter fisk i vannet under. Der borte er reven, Mikkel Rev. Han er kjent for å være en luring og finner alltid nye måter å finne mat på. Om vinteren kan du se spor i snøen etter revens eventyr. Og til slutt møt den koselige, men kraftige bjørn. Bjørnen tilbringer mye av tiden med å lete etter mat, men når vinteren kommer, så tar det en kjempelang lur. Skulle ønske jeg også kunne gjøre det av og til. Vår reise gjennom den nordiske skogen er over her, men disse fantastiske dyrene, de fortsetter sine eventyr. Husk, vi deler denne verden med dem, så la oss passe på hjemmene deres. Takk for at du ble med. Vi ses igjen!